Hallo, nå skal det handle om å løse en bestemt type matteoppgave. Det handler om ungdomstrinnet, sikkert aktuelt på 8. og 9., men spesielt på 10. Og det som er spesielt med din oppgave er at vi skal bruke GeoGebra til å løse oppgaven. Jeg bruker en oppgave fra en eksamen for noen få år siden som eksempel. Skal jeg ta den steg for steg og vise hvordan jeg løser hele oppgaven og forklare underveis. Oppgaven ser sånn ut. Den heter X-Fighters. Det handler om en kar på motorsykkel som hopper fra en rampe til neste rampe. Og ser flere oppgaver knyttet til dette hoppet her spesielt. Det er sånn at deler av oppgaven her må løses i GeoGebra, eller en sånn digital graftegner. Jeg tror GeoGebra er det programmet som er desidert mest brukt i norske skoler i hvert fall. Her får vi litt informasjon. I X-Fighters hopper motorsykkelen fra rampe 1 til rampe 2. En forenklet modell er det skiss av i oppgaven her. Og den buen som følger i lufta utgjør en graf som vi ser her. Og formelen til den grafen, funksjonsformelen til den grafen, ser vi her. H av x er lik minus 0,05x i andre, pluss x, pluss 2. Her er x'en som vi får opplyst i oppgaveteksten. X-verdien står for antall meter langs bakken fra rampe 1. Og h av x, det er antall meter oppover, over bakken. Så da er det tenkt at da må vi se for oss et koordinatsystem med x og y-akse. Nå har jeg tatt bildet av dette her, og så klistrer jeg det inn i GeoGebra for å vise hva jeg mener. Her er det bildet. Fra rampe 1 så blir det 0 meter, x-verdien er 0. Og bortover her, fram til 20, for det var 20 meter mellom rampene. Og andre aksen, eller y-aksen, det blir nå h av x da, oppover her. Det er antall meter over bakken. Når det gjelder føring av sånne oppgaver, hva du faktisk skal levere fra deg når du er ferdig med det, så er det ulike måter å gjøre det på. Det som jeg vil anbefale her, i dette tilfellet, det er A, B, C deloppgave. A her skal står det vis ved rekning, altså her skal du rekne ut et eller annet. Du skal ikke bruke GeoGebra. Men på B skal du tegne grafen, det skal du gjøre i GeoGebra, og på C skal du bestemme grafisk. Da må du bruke litt GeoGebra der også. Så det er litt forskjellig. Det som jeg vil anbefale er å få hele løsningen samlet i et tekstdokument. Enten det er Word eller Writer eller noe annet. Så tekstdokument. Og så kan du ta alt av GeoGebra, grafikkfelt og grafer og alt sånt. Det kan du klippe ut og lime inn i det Word-dokumentet. Vi starter med å løse oppgave A. Motorsykkelen er høyest over bakken 10 meter fra rampe 1, altså når x er lik 10. Bruk funksjonsuttrykket, det er dette her oppe, og vis ved rekning at motorsykkelen da er 7 meter over bakken. Vis ved rekning står det her. Det betyr at du må rekne det ut. Du kan ikke tegne det frem til løsning. X er lik 10, altså du skal vise at hvis den x'en der er 10, altså hvis du putter den et 10-tall i stand for den x'en der, så skal høgda her, h av x, bli 7. Skal jeg vise deg ganske kjapt. Her har jeg på oppgaven først skrevet opp funksjonsformelen som man var oppgitt i oppgaven, og så har jeg puttet en 10 som en x-verdi. Altså har jeg bare puttet et 10-tall i stand for x'en her, så det blir 10 i andre der, og pluss 10. Husk å bytte ut alt av x-bokstaver med 10-tall. Så er det å rekne ut det igjen i neste linje. Og der er resten av utrekningen. Du kan godt sette videoen på pause nå, og så tar det tid til å se litt grunnet på det hvis du trenger det. B-oppgaven er veldig grei. Tegn grafen til H, det er altså til den funksjonen som vi får opplyst, når x-verdien er mellom 0 og 20. Den kan være lik eller større enn 0, men samtidig lik eller mindre enn 20.
Så legg merke til det, vi skal kun tegne grafen som starter på 0 og slutter på 20 av x-verdien. Då skal jeg tegne graf i GeoGebra. Nå har jeg lagt på det bildet her bare for å vise litt tydelig hvordan det henger sammen med denne bana gjennom lufta for motorsykkelen og koordinatsystemet. Så 0 meter langs bakken, det er her på 0, og så er det x-verdi 20, det er 20 meter bort til den andre rampa. Så hvis jeg klarer å lage den grafen her riktig nå, så skal den starte her cirka og slutte der. Men høgda på grafen det var litt tilfeldig når jeg la på bildet, så det blir ikke helt riktig. Men jeg tar den vekk nå mens jeg skal tegne grafen, så den ikke står i veien. Når jeg skal tegne en graf, så er det nede i inntastingsfeltet nederst her, og så skriver jeg inn funksjonsformelen. Men siden jeg skal ha en bestemt start og stopp på grafen, som var 0 og 20, så må jeg bruke en spesiell kommando her, som heter funksjon. Og når jeg begynner å skrive FUNK, så kommer det opp alternativet her. Og det er den her med start og slutt vi skal velge. Bare klikk på den. Sånn. Og så kan du egentlig det som er blått der, hvis du bare sletter det, og så skriver inn selve funksjonsuttrykket, men da er det uten den H av X først. Altså alt som står bak er lik tegnet skal skrives inn her. Det var minus 0,05x i andre, pluss x pluss 2. Pass på å bruke punktum her når du skriver decimaltall, og ikke komma. Grunnen til det er at programmet her GeoGebra er internasjonalt, og omtrent alle andre land i verden, bortsett fra Norge, bruker punktum i decimaltall. Vi er litt rare i Norge som bruker komma. Så de forstår ikke komma, rett og slett. Bruk punktum. Og så kan du egentlig bare ta piltasten bort, start. Slett den og skriv 0, for det var startverdien vår. Piltast bort igjen. Slett det og skriv 20. Så alle disse andre klammene og sånt som var her, de skal vekk. Bortsett fra deg som står rundt hele uttrykket. Tar du piltast bort igjen, så ser du at klammen her blir grønne på farge, og det er et godt tegn. Det betyr at du har gjort det riktig, sannsynligvis. Trykk Enter, og der kom grafen. Han ser ganske bra ut. Da, når vi har tegnet grafen, så er det som står igjen å egentlig passe på å få med det vi skal ha med på innføringen. At det blir litt fint. Vi trenger i alle fall ikke de negative andre kvadrantene i koordinatsystemet her, med alle negative verdiene. Man hopper den ikke bakover, så vi kan dra den litt sånn. Og så drar jeg ut aksene sånn at man blir litt større, rett og slett. For hvis grafen blir større, så blir den tydeligere og lettere å se, og lettere å lese. Funksjonsformelen, den må være med. Jeg foretrekker å bare bruke piltasten og så dra den inn sånn. Hvis han plasserer den på en smart plass ved siden av grafen, så er den med. Og da har vi egentlig det vi trenger i oppgave B. Oppgave C. Bestem grafisk hvor langt motorsykkelen flytter seg fra rampe 1, målt langs bakken, når motorsykkelen er 4 meter over bakken. Så rent sånn matematisk algebraisk, så spør jeg, hva er x-verdien når y-verdien er 4? Da må vi inn i GeoGebra igjen, og så løser vi sammen her på samme plassen både B- og C-oppgaver. Det er greit, det er det god plass til. Hva er x-verdien når y-verdien er 4? Da må vi lage oss en vannrett linje her. Her er y4, det er her bortover. Lager med vannrett graf, egentlig. Og så ser jeg hvor den skjer, den første grafen. Så skriver jeg inn her, enkelt og greit, y er lik 4. Du kan også skrive h av x er lik 4, det burde gå for samme. Eller f av x er lik 4. Og så går jeg opp og finner skjering mellom to objekt.
klikka på den ene og klikka på den andre. Då fikk jeg det ene skjeningspunktet her, men det her skal være ett her borte også. Og av og til på enkelte versjoner av GeoGebra så kommer begge samtidig automatisk. Men her kan jeg bare klikke midt på den skjeningspunktet selv, og da kommer det. Så det her både C og D, det de to skjeningspunktene. For motorsykkelen nødvendigvis 4 meter over bakken to ganger, både på vei opp og på vei ned. Så husk på begge. Her skal vi vise koordinatene, det litt nødvendig, til de to punktene. Da bare drar jeg deg inn sånn. Og det en del av oppgaveløsningen, det disse to punkter der, og koordinatene til de to punktene. Så de må være med i bildet her. Da gjenstår det bare litt finpuss, egentlig, før jeg tar hele det her og klipper ut og limer inn i tekstdokumentet. Det navn på aksene som skal være med. Nå endrer det til X og Y her, det stod første og andre akser i sted. Det gjør du ved å høyreklikke en plass i grafikkfeltet her. Gå inn på den nederste på menyen. Så velger du her på Y-aksen. Navn på aksen, så kan du skrive det du vil der. Eller velge Y for å liste her. Enhet, det hva egning du vil ha langs Y-aksen. Det var meter du har snakket om, så hvis du vil, så kan du skrive en M der. Og da ser du her at det kommer meter langs hele. Det ikke noe du nødvendigvis må ha, men du kan gjøre igjen. Og akkurat samme på første aksen her. Skriv X, eller velg X fra lista. Og det også meter. Så da ser du her at du har fått en meter som målegning langs begge aksene. Så kan det være greit, nå er det kun partallet. Hvis jeg drar den litt ut, så får jeg med hver enkelt her. Og nå fyller grafen og alt det jeg skal vise frem, mer eller mindre hele grafikkfeltet. Og det er veldig fint, for da blir det litt stort når det skal printes ut på et ark, sånn at det er i alle fall mulig å lese det. Da har jeg egentlig all informasjon fra algebrafeltet her, funksjonsformelen den har jeg med her, punktkoordinatene, alt sammen, og informasjon langs begge aksene, da er alt med. Da velger jeg å kopiere hele grafikkfeltet her. Og du kan ta print screen og så beskjære det etterpå, eller du kan bruke utklippsverktøy i Windows. Det enkleste er å gå på rediger på menyen her oppe, og velg kopier grafikkfelt til utklippstavla. Det er samme som å trykke Ctrl-C på hele grafikkfeltet her. Så går jeg inn i tekstdokumentet mitt, og da er det Ctrl-V rett og slett, lim inn. Sånn, og nå ser vi det blir mye mindre skrift når du får det inn i et tekstdokument, så derfor er det viktig at grafen og skriften inne her var store utgangspunkter, sånn at det fortsatt er greit å lese når du har det inn i på en mye mindre side i et tekstdokument. Deretter må vi ha litt forklaring til hva vi har gjort her. Det var vel oppgave B som vi kan ta med der. Tegne grafen det vi har gjort, og i C så skal vi bestemme grafisk. Og det har vi gjort. Det er løsningen av både B og C i samme bilde her. Du kan gjøre to forskjellige bilder og lime det, det er helt greit. Men jeg tok alt på ett. Da må jeg skrive opp løsningen her i tillegg da. Når motorsykkelen og så videre. Sånn. Når den 4 meter over bakken har den flyttet seg 2,25 og 17,75 meter fra rampe 1, som C og D viser. C og D, det er disse to punkter her. Det bør du absolutt ha med i det skriftlige svaret her, at det er de to punkter her som gir deg løsninger. En siste ting som du skal ha med, det er å vise hva kommando du har brukt. Da er det ganske enkelt å skrive, for eksempel, kommando, kolon, og det var skjering mellom to objekt. Det må du også ha med. Det var vel hele oppgaven. Dette her er en veldig typisk oppgave. For
tentamen, eksamen og sånn i 10. klasse. Og også på videregående, i alle fall første og andre år på videregående. Veldig typisk oppgave, tegne en graf og litt forskjellig annet i tillegg. Måten du løser det på, måten du fører løsningen på, er mer eller mindre lik på de aller fleste. Så dette her bør være en fin oppskrift til å løse andre liknande oppgaver. Lykke til med det!